Jeg går en tur. Dagens eneste mål, som jeg så vidt klarte å gjennomføre. Og når jeg går, så tenker jeg. Jeg tenker på at jeg ikke føler meg moden nok til å håndtere dagens liv. Og at jeg ikke engang kan huske hvordan det var før. Jeg har brukt hele livet på å speile meg i andre, men nå står jeg alene. Som en ensom blokk blant småhus. Jeg leter etter noe som kan beskrive tristheten jeg føler. Jeg finner det, men det beskriver ingenting. Jeg arbeider alene, og hodet mitt spinner. Men hvis jeg zoomer ut, så skjønner jeg at andre føler det samme. Det kommer en oppoverbakke. Hele verden går i oppoverbakke. Og jeg står midt i. Jeg ønsker å ha kontakt med andre, men mobil er den eneste broen mellom ensomhet og fellesskap. Hodet snurrer nå. Men jeg begynner å se meg selv utenifra. Og skjønner nå at vi er bare nødt til å fekte oss gjennom dette sammen. Men nå er jeg hjemme igjen fra turen. Og jeg skal stå her. Titte ut av vinduet. Helt til jeg møter veggen. Så skal jeg gå en tur til.